Hei! I denne filmen skal vi snakke om grunnstoffer, periodesystemet, oppbygging av atomene, metaller, alkalimetaller, halogener, elgasser, ioner og elektronparbindinger. La oss starte med grunnstoffene. Et grunnstoff er et naturlig stoff med bare én type atomer. I dag vet vi om 118 forskjellige grunnstoffer. Noen eksempler på grunnstoffer er jern, kopper, gull, sølv og platina. Disse grunnstoffene er alle ulike metaller. Periodesystemet. Etter hvert som man fant flere og flere av disse grunnstoffene, måtte vi finne ut en metode for å sortere og få orden på dem. En mann med navn Mendelejev slet med dette, så han satte seg ned og begynte å sortere alle grunnstoffene i en tabell etter hvor mye de veide og hvordan de oppførte seg. Slik ble det vi kaller for periodesystemet til. La oss ta en titt på hvordan periodesystemet er bygget opp. Grunnstoffene er sortert inn i grupper og perioder. De vannrette radene heter perioder. De forteller oss hvor mange skall som er rundt et atom. De loddrette kolonnene heter grupper, og de forteller oss hvor mange elektroner grunnstoffet har i sitt ytterste skall. La oss ta titan som et eksempel. Titan er i periode 4. Da vet vi at det har 4 skall rundt atomkjernen. Titan er også i gruppe 4, som forteller oss at det har 4 elektroner i sitt ytterste skall, som er skall 4. Oppbygging av atomene. Et atom er bygd opp av en atomkjerne, nøytroner og protoner, skall og elektroner. Innerst i atomet finner vi atomkjernen. Inni det er det nøytroner og protoner. Antall protoner er det samme som antall elektroner. Protonene har en positiv ladning, og nøytronene er nøytrale. I første skall er det plass til 2 elektroner. I andre skall er det plass til 8. I tredje skall er det også plass til 8 elektroner. I fjerde og femte skall er det plass til 18 elektroner i hvert skall. Og i sjette og sjuende skall er det plass til 32 elektroner. Atomet er det minste byggeklosset i verden, og alt i hele verden er bygd opp av atomer. Metaller. Vi kan dele grunnstoffene inn i 3 forskjellige typer. Metaller, halvmetaller og ikke-metaller. Det er her fargen i periodesystemet kommer inn. De blå er metaller, de oransje er halvmetaller, og de rosa og grønne er ikke-metaller. Metallene er i fast form i romtemperatur, men kan smeltes opp og formes. De leder veldig godt strøm og varme. Som du kan se, er det flest metaller i periodesystemet. Ikke-metaller er som regel det motsatte av metaller. De er i gassform i romtemperatur, og leder strøm og varme veldig dårlig. Halvmetaller er en mellomting mellom metaller og ikke-metaller. De leder litt strøm og varme. Alkalimetallene. I gruppene som er helt til venstre i periodesystemet har vi alkalimetallene. Hydrogen er ikke et alkalimetall fordi det er en gass. Alkalimetallene har bare ett elektron i sitt ytterste skall. Resten av skallene deres er fulle. Så om de greier å bli kvitt det eneste elektronet i sitt ytterste skall, vil de sitte igjen med alle skallene sine fylt opp. Så for å oppnå dette er alkalimetallene veldig gavmilde og vil gjerne gi bort et elektron til andre atomer. Halogener. Halogener er atomer som kun mangler ett elektron for å få sitt ytterste skall fylt opp, og er derfor ekstremt opptatt av å få dette gjort. De reagerer derfor veldig raskt med andre atomer for å få stjålet til seg det siste elektronet som trengs. Elgasser. En elgass er et grunnstoff hvor alle elektronskallene er fylt opp. Et elgassatom svever derfor rundt alene og reagerer sjelden med andre atomer. De 7 kjente gassene er helium, neon, argon, krypton, xenon, radon og unionoktium. Før i tiden ble elgassene kalt inerte gasser, en ikke-reagerende gass, fordi forskerne ikke hadde fått gassene til å reagere med andre gasser. Ioner. Ioner er atomer som ikke har likt antall elektroner som protoner. Det vil si at atomet har et overskudd eller et underskudd av elektroner. Et ion som har et overskudd av elektroner kalles et negativt ion, men de som har et underskudd av elektroner kaller vi et positivt ion.
Elektronparbindinger. En elektronparbinding er en binding der to atomer, som ofte er ikke-metaller, deler på elektronene for å bli ett annet atom. En elektronparbinding blir til ved at to atomer gir eller får elektroner fra et annet atom. Dette gjør dem ved å koble seg sammen. Takk for oss!